Hei sann, mitt navn er Karl Rikard, og i dag skal vi se på hvordan vi kan lage tampen brenner eller nøkkelfinner med mikrobit. Vi kommer til å leke en del med radiopakken og se litt på noe matematikk. Dette tror jeg blir bra. La oss gå i gang. Vi ønsker å løse dette ved å bruke radiofunksjonaliteten til mikrobit. Denne gjør det mulig for flere mikrobit å kommunisere ved hjelp av en antenne som sitter her oppe i høyre hjørne. Og selve radioen som sitter i prosessoren fra Nordic. Når mikrobiten sender ut et signal, så går dette ut i alle retninger. Det gjør at du kan nå frem til alle mikrobit i nærheten. Jeg skal vise dere et triks senere for hvordan dere kan bestemme at det skal nå frem til kun enkelte mikrobit, men det kommer vi tilbake til. Vi skal nå se på hva som skjer når mikrobiten sender litt informasjon. Det som skal sendes, putter vi i det vi kaller en pakke. Pakker er et begrep som dukker opp ofte innenfor trådløs kommunikasjon, spesielt i forbindelse med internett. I en pakke kan du putte litt informasjon, som for eksempel et tall eller litt tekst. Denne pakken sendes så i form av et radiosignal, over til mikrobit i nærheten. Vi ser nå på hva som skjer mellom to mikrobit. Når signalet når frem til den andre mikrobiten, vil den kunne bruke informasjonen som lå i signalet, gitt av at det har nådd uhindret frem. For et signal kan møte mange hindringer på sin vei. For eksempel andre signaler fra datamaskiner eller telefoner, vegger og vinduer i veien, eller bare avstand. Alle disse tingene påvirker styrken på det signalet som eventuelt når frem til en annen mikrobit, og i verste fall har informasjonen signalet bar på gått tapt. Men vi kan faktisk måle styrken på de signalene som når frem, og på den måten kan vi anslå avstanden til mikrobiten som sendte det, og det er dette vi skal bruke. Vi kommer til å programmere to typer mikrobit, mottakere og sendere. Mottakerne vil som navnet tilsier motta signaler fra senderne, og på den måten kan man bruke en mottaker til å lete etter sendere. Vi vil i utgangspunktet basere oss på én mottaker. Senderne lar vi konstant sende ut signaler, slik at disse blir mulig å finne. Vi ser først på hvordan vi lager senderen, eller senderne. Vi gir dem så enkelt navnet sender, slik at det er lett å kjenne igjen. Og så går vi inn i radiopakken. Her finner vi masse blokker tilknyttet radioen, og hvordan vi kan bruke den. Det viktigste er på denne første siden her, hvor vi kan sende informasjon med disse blokkene, og motta informasjon og behandle den med disse blokkene. Disse blokkene sender informasjon hver gang en sånn blokk blir kalt. Vi kan sende tall, vi kan sende en verdi med et navn, og så kan vi sende tekst. Her kan vi gjøre ting med informasjonen når vi mottar den, så denne her reagerer i det vi mottar en pakke. Dette er de pakkene jeg snakket om i sted. Den nederste blokken her er det lille tipset jeg nevnte tidligere. Dette er radio sett gruppe. Når du setter en gruppe med radioen, så gjør det at du bare kan sende informasjon og motta informasjon til andre mikrobit med samme gruppenummer. Så vi skal bruke det i dag, litt for å kunne skille mikrobiten vår fra andre. Først ser vi på radio send tall. Det er det vi vil bruke, for vi vil jo sende disse verdiene hele tiden. Denne her gjør at vi sender en pakke med tallet som står i dette området her. Og mottakeren vår, når den får dette tallet, så kan vi hente informasjon om den pakken. For eksempel, hvor sterkt signalet er når det blir mottatt. Men vi vet jo ingenting om mikrobiten som sendte pakken, fordi her står det jo ingenting. Og det gjør det jo vanskelig å finne ut hvilken mikrobit som faktisk har sendt den. Derfor lager vi en variabel som vi kaller sender-ID. Dette vil være identifikasjonen på senderen. Denne setter vi for eksempel denne gangen til 2. Vi må lage en ny en for hver sender vi vil ha. Og deretter så ber vi radioen sende tallet som sender ID-en. Dette gjør at mottakeren får en pakke hvor den har et tall, og det tallet er ID-en til mikrobiten som har sendt pakken. Og på den måten kan vi finne ut hvor langt unna den mikrobiten er. Videre vil vi gjerne også kjenne igjen hvilken mikrobit som har hvilken ID. Derfor så tar vi og går inn i basis, og så finner vi vis tall, og viser sender-ID. Til slutt så snakket jeg om at vi skulle sette en radiogruppe. Denne sier vi at det er for eksempel 42. Dette gjør at vi kun kan sende og motta informasjon fra mikrobit som har dette tallet satt som gruppe. Da har vi senderen vår. Så går vi og lager en mottaker. Da har jeg opprettet et prosjekt for mottakeren vår. Dette kaller vi rett og slett mottaker.
Det første vi vil gjøre å sette gruppen til mottakeren, slik at den kan kommunisere med de senderne vi lager. Vi kalte jo gruppen 42, og det gjør vi for denne her også, slik at de kan snakke sammen. Deretter går vi inn i radiopakken igjen og henter ut blokken når radio mottar. Denne reagerer når mikrobiten mottar en pakke fra en annen mikrobit. Og fra den pakken kan vi hente ut forskjellige ting. Her henter vi allerede ut et tall, received number, men vi kan også hente ut en streng med litt tekst, tiden pakken ble mottatt eller serienummeret til mikrobiten, men også signalstyrken til signalet som ble mottatt. Og det er det vi skal bruke. Trykker vi på hjelp her, så kommer det opp litt informasjon om denne blokken. Og her kan vi se at signaler, de varierer mellom minus 128 og minus 42 i verdi. Og det er da signalvariabelen vår. Minus 128 er et svagt signal, og minus 42 er et sterkt signal. Her er det også mer informasjon om blokken hvis dere ønsker å finne ut det. Vi ser her at variabelen har dukket opp, received number og signal. Det vi nå vil gjøre er å teste dette, så vi lager en ny variabel som heter siste signal. Dette er da siste motsatt signalstyrke. Og vi setter vårt siste signal til signalstyrken til pakken. Deretter går vi gjenta for alltid, og så viser vi det siste signalet vårt. Slik, og for å gjøre en test av dette, så laster vi ned sender og mottaker på hver sin mikrobit. Her har vi senderen vår og mottakeren vår. Vi ser at senderen viser tallet 2, sånn som vi ba den om. Og så ser vi også at mottakeren har tall som scroller over skjermen. Dette er da signalinformasjonen om pakkene som blir sendt fra toeren over hit. Vi ser her at nå at tallet er rundt minus 40. Det vil si at det er ganske sterke signaler som når frem. Men hvis vi tar tak over antenna her, så ser du at tallene fort blir mye lavere. Faktisk helt nede i minus 70-60 området. Og det er dette vi skal bruke. Dette er en heller upraktisk måte å lete etter andre mikrobit på. For det første kan vi ikke kjenne igjen hvilken mikrobit som har sendt signalet, og for det andre så er det veldig vanskelig å se på et tall for å vite hvor langt unna mikrobiten er, så vi må finne en annen måte å representere dette tallet på. Vi kan for eksempel bruke LED-matrisen vår og stolpediagrammer. Dette gjør at vi kan representere opp til 5 forskjellige mikrobit med 5 nivåer av signalstyrke. Og så kan vi representere alle de tallene mellom minus 42 og minus 128 som et tall mellom 0 og 5. Og dermed kan vi si, hvis den er nærmere minus 42, så kan vi gå opp hit. Og hvis den er nærmere minus 128, så kan vi være helt her nede. Da er vi tilbake i mottakeren vår, og nå vil vi skrive om dette programmet, slik at det kan representere signalstyrken fra flere mikrobit på en annen måte enn bare tall. Så da sletter vi det vi hadde, og så vil vi finne en måte å representere signalstyrke som et tall mellom 0 og 5. Til dette har jeg opprettet en variabel som vi har kalt stolpetall, slik at det kan brukes i stolpediagrammet vårt. Og vi trenger litt matematikk for å kunne gjøre denne beregningen. Siden signalstyrke er et tall mellom minus 128 og minus 42, så kan vi plusse på 128, og da vil vi få et tall mellom 0 og 86. Deretter så har vi egentlig lyst til å dele på 86 for å få et tall mellom 0 og 1. Problemet med mikrobiten er at den regner med heltall. Derfor vil et tall mellom 0 og 1 som oftest rundes ned til 0. Og da vil vi alltid få 0, så det er upraktisk. Men vi skal ha et tall mellom 0 og 5, så derfor ganger vi først med 5. For å få tallet til å gå opp i 5. Og så deler vi på 86, og da vil vi ende opp med et tall mellom 0 og 5. Slik. Dette vil være ganske enkelt å representere på skjermen vår her. Deretter så må vi finne en måte å tegne opp dette stolpediagrammet vårt på. Til dette kan vi bruke en løkke. Denne gjentar for indeks fra 0 til et tall. Og da tar vi inn stolpetallet vårt, slik. Da vil vi gjenta fra 0 til stolpetallet vårt, og da er stolpetallet toppunktet i stolpediagrammet vårt. Og for å kunne tegne litt, så må vi ha skjermen, så da drar vi inn en 10-blokk. Og her kommer trikset med dette receive number. Dette er da ID-en som vi satt i senderen vår. Hvis vi nå trekker inn receive number her, så vil X-punktet på stolpen vår, det vil være ID-en til den som har sendt denne pakken. Da har vi for eksempel senderen som har ID 2, den vil pike her. Og senderen som har ID 1 vil sende opp en stolpe her. Og senderen som har ID 0 vil sende opp en stolpe her. Og Y, det bestemmer da høyden på stolpen vår. Problemet er at nullpunktet til matrisen vår, den er her oppe i venstre hjørne. Derfor vil vi begynne å tegne her oppe fra, og det vil vi unngå.
Så vi tar inn en matematikkblokk igjen. Så tar vi og trekker 4. Og så trekker vi fra indeks. Og indeks teller helt opp til ståpetall. Det er det jenta for gjør. Og da begynner den på 0. Det gjør at når indeks er lik 0, så begynner vi her nede på y lik 4. Og så teller vi opp til ståpetallet, som er et eller annet punkt her oppe. Og får stolpen vår. Deretter så vil vi gjerne oppdatere informasjonen på skjermen. Så da setter vi inn en pause på, ja, for eksempel et halvt sekund. Og tømmer skjerm. Det gir oss oppdaterte stolper hvert halvt sekund. Det vi nå gjør er å sette radiogruppen til 42. Deretter, hver gang vi mottar en pakke, så setter vi stolpetall til et tall mellom 0 og 5. Deretter så tegner vi stolpen vår ved hjelp av en løkke. Til slutt så tar vi en pause hvert halvt sekund og tømmer skjermen. Nå skal vi se litt på hvordan dette fungerer. Så da legger vi dette programmet på mikrobit, og så tar vi senderen vår og legger på noen mikrobit, og så kan vi leke Tampen brenner. Tusen takk for at dere så på. Lik, del og legg gjerne igjen en kommentar. Om dere vil se mer som dette, så er det bare å abonnere på kanalen vår. På gjensyn!